Eliteserieduoen Kristoffer Haraldseid, Haugesund, og Sigurd Osted, Sarpsborg 08, kjempet i Eliteserien Fantasy-toppen mot slutten, men ingen av dem kunne hamle opp med Hans Magnus Lønøy. Det var det faktisk ingen i Norge som kunne. Av 71.807 påmeldte spillere, er det 35-åringen fra Askøy som kan kalle seg Norges fantasykonge. Det er stor stas å vinne, det er det absolutt, sier Lønøy til VG, og understreker at dette var en etterlengtet opptur, da han er Aston Villa-supporter. VGs kamikaze-tips, slik ender Eliteserien 2018. Han blir ikke bare vinneren, han blir også den første vinneren av det populære managerspillet. Eliteserien er den første europeiske ligaen som får nøyaktig det samme spillet som Premier League. Jeg har spilt Premier League-versjonen, så det måtte jo testes ut da Eliteserien kom. Så traff jeg tidlig på spillere helt fra starten av, og jeg har vært veldig bevisst på pris. Lønøy trekker frem Bjørn Bergmann, Sigurd Arsson, Kristoffer Haugen og Samuel Adegbenro som spillere som har vært med ham mer eller mindre hele veien. Han understreker at han startet sesongen med et selvvalgt handicap, av prinsipp nektet han å bruke spillere fra seriemester Rosenborg. Før sommeren måtte imidlertid prinsippene vike. Da hentet han inn blant annet Niklas Bentner, og det skulle vise seg å bli en god avgjørelse. Eliteseriens toppskårer bidro til at hans, Lønøy Lions, sanket 1665 poeng, og vant dermed hele konkurransen med en luke på 24 poeng ned til 2. Plassen. Saken fortsetter under bildet. Lønøy Lions, dette er det 11 som fikk avslutte sesongen til fantasyvinner Hans Magnus Lønøy. Han går inn i neste sesong som tittelforsvarer, og sier at målsettingen er å gjenskape suksessen. Men før den tid skal det feires sammen med kompisene. Og mens Lønøy nå er den ubestridte fantasykongen, var det Camilla Herrem som gikk helt til topps i VGS kjendisliga. Solaspilleren tok ledelsen allerede etter første runde, var fortsatt i ledelsen etter 20 og avslutter årets sesong som verdivinner av kjendisligaen i Eliteserien Fantasy. Med 1597 poeng stikker hun av med seieren, foran Mats Hansen, 1532, og Bernt Hulsker, 1506. Det er sterkt av Herrem å vinne, men hun har gjort det med en makker. Det har jobbet godt og dedikert der altså. Jeg tror det har brukt 2 til 3 hver dag med studering av tabeller og diverse. Treplass er i grunnen greit for meg, men neste sesong ser jeg meg ikke tilbake, sier Bernt Hulsker. Hele listen, slik endte VGs kjendisliga. VG har ikke lykkes i å komme i kontakt med Herrem siden hun er på landslagssamling. Mats Hansen var fornøyd med å avslutte foran Røkla, men er skuffet over å ikke vinne. Det er rett og slett ikke godt norske kroner, for jeg hadde et mål om å vinne. Men Herrem dro tidlig ifra, og jeg må si meg imponert. Samtidig har hun vel fått hjelp fra ektemannen, noe som egentlig er uakseptabelt, sier han. Aller dårligst gikk det for Martinus Gunnarsen fra Marcus Martinus. Han endte på sisteplass med 844 poeng, mens Johan Goldens, i år tar vi alt, ikke tok noe annet enn nest sisteplass i kjendisligaen. Det gikk ikke veien for Vegard Harm i VGS kjendisliga.